Nåde være med dere og fred fra Gud, vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til en kort morgengudstjeneste fra Sagene kirke denne torsdag morgen. Dagens tekst er hentet fra Galaterne kapittel 5. Åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmykhet og selvbeherskelse. Lever vi ved ånden, så la oss også vandre i ånden. La oss ikke være drevet av tom ærgjerrighet, så vi utfordrer og misunner hverandre. Slik står det skrevet. La oss be. Jesus Kristus, du som gir oss levende vann, gi oss å tørste etter rettferdighet, og still vår tørst. Lær oss å bygge en verden der alle har verdige kår. Alt og alle i dine hender, Gud. Amen. La oss tenne lys og legge fram for Gud det hver og en av oss har på hjertet. Vår Far i himmelen, la navnet ditt holdes hellig. La riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Vi synger et vers av «Ingen er så trygg i fare».